President, regjeringen har gått inn for en oppløsning av Troms og Finnmark fylkeskommune, både i Hurdalsplattformen og i brev til fylkestinget i Troms og Finnmark fylkeskommune. Kan statsråden gi en beskrivelse av den konkrete planen regjeringen har for oppløsning av Troms og Finnmark fylkeskommune, særlig på punkter som gjelder tidsperspektiv, utredning av konsekvenser og kostnader for oppløsning, men også den økonomiske situasjonen som Troms og Finnmark vil være i etter en eventuell oppløsning? Statsråd Gram, vær så god. President, regjeringen vil legge til rette for at nye fylkeskommuner og kommuner skal kunne tre kraft fra 1. januar 2024. Dette er det tidligst mulige og beste tidspunktet nye fylkeskommuner og kommuner kan tre i kraft. Nye fylkesting og kommunestyrer vil da kunne velges ved det ordinære kommunestyre- og fylkestingsvalget høsten 2023. Deling av fylkeskommuner er en nasjonal lovregulert prosess. Det er Stortinget som fatter vedtak om deling av fylker jamfør inndelingslovens paragraf 5. For å rekke i krafttredelse til 1. januar 2024 må Stortinget fatte vedtak om endret fylkesinndeling innen sommeren 2022. Et formelt vedtak om deling sommeren 2022 er nødvendig blant annet for å ha tilstrekkelig med tid til forberedelser til valggjennomføring og endringer i statlige registre som følger av endringer i fylkesinndelingen. Tidsplanen gir også politiske partier mulighet til å ha en forutsigbar nominasjonsprosess til kommunestyret og fylkestingsvalget i 2023, og legge til rette for at manntallet og øvrige tekniske løsninger for valggjennomføringen er på plass. For at regjeringen skal kunne fremme en proposisjon om endringer i fylkesinndelingen og lovendringer våren 2022, sånn at Stortinget kan fatte nødvendige vedtak innen sommeren 2022, må tvangssammenslåtte fylkeskommuner innen 1. mars 2022 utrede og sende søknad til departementet om deling. Jeg har sendt brev til fylkeskommunene med nærmere informasjon om dette. Prosessen og tidsplan for deling av tvangssammenslåtte fylkeskommuner gjelder også for Troms og Finnmark. Troms og Finnmark fylkeskommuner må derfor sende inn en utredning som underbygger søknaden innen 1. mars 2022. Jeg understreker at fristen 1. mars 2022 er satt for at departementet skal kunne legge frem en godt opplyst sak for Stortinget våren 2022, og tidsplanen forutsetter at Stortinget behandler saken innen sommeren 2022. Før vedtak om delingen kan tre i kraft, må det gjøres mye arbeid i all forvaltningsnivåene. Det må gjøres endringer i statlige registre, i matrikkelen og i beregning av fordeling gjennom inntektssystemet for de nye fylkeskommunene. Det er viktig blant annet for å sikre utbetaling av velferdsordninger, skatteinnkreving, koordinering av nødetater med videre. Når det gjelder eventuelle merkostnader knyttet til deling, vil regjeringen bidra økonomisk på en avtalt og egnet måte. Selv om denne tidsplanen innebærer knappe frister for både kommunene, fylkeskommunene og staten, vil det være tilstrekkelig med tid til blant annet å gjennomføre utredning og eventuelle innbyggerhøringer, fatte formelle vedtak og forberede opprettelse av de nye kommunene og fylkeskommunene til 1. januar 2024. Bø, vær så god. Takk, president. Jeg synes det er litt bemerkelig at når en spør om en konkret plan, så er det eneste en er opptatt av fra regjeringens side, det er tidsperspektiv. Ikke et eneste gang nevner statsråden for eksempel det som går på økonomi, det som handler om velferdstjenestene til innbyggerne, som er faktisk det viktigste. Og i brev til fylkeskommunene som er stått sammen den 12. november, så redegjør statsråden for hvordan Troms og Finnmark fylkeskommunen også skal forholde seg til inndelingsloven, som også statsråden sa, bestemt knyttet til søknad og utredning om deling av fylket. Og utredningen den skal blant annet da begrunne hvordan tjenester til innbyggerne i Troms og Finnmark vil bli bedre ved en oppdeling. Men i brev 28. oktober så forhåndsgodkjenner statsråden en oppløsning av Troms og Finnmark fylkeskommune uten å ta hensyn til hvordan tjenestene for innbyggerne skal bli bedre. Kan statsråden redegjøre for sitt syn på hvilke vedtak det er nødvendig å fattes av Troms og Finnmark fylkesting før en eventuell deling, og om statsråden anser å ha mottatt en slik begrunnet søknad fra fylkeskommunen? Statsråd Gram, vær så god. President, i det brevet som representanten refererer til fra 28. oktober, så skriver jeg det at med overskriften «Vedrørende vedtak i Troms og Finnmark fylkesting om å sette i gang deling av Troms og Finnmark fylkeskommune». Og refererer jeg til det vedtaket som fylkestinget gjorde, og så sa jeg det at regjeringen vil legge til rette for deling av tvangssammenslåtte fylkeskommuner og kommuner som sender søknad til vedtak i henholdsvis fylkesting eller kommunestyret. Og jeg skrev at det framgår av regjeringserklæringen at regjeringen vil sende en sak til Stortinget med forslag om å innvilge den innsendte søknaden. Og så skrev jeg til slutt at regjeringen vil om kort tid gi informasjon om hvordan arbeidet med å dele tvangssammenslåtte kommuner og fylkeskommuner legger opp til. Og det brevet sendte jeg ut, og da viser jeg jo nettopp til søknad om deling og inndelingsloven.
Søknaden skal være skriftlig og begrunnet, og den må inneholde forslag til nye kommunegrenser, jf. Inndelingslovens paragraf 8. Også inneholde forslag om kommunenavn, og så er det ikke særlig konkret veiledning i loven om hva en utredning om deling skal inneholde. Bø, vær så god. Takk, president. I det brevet så står det at regjeringen vil foreslå innvilgesøknad fra Troms og Finnmark fylkeskommune. Den kommer til regjeringen og vil foreslå det for Stortinget. Og da har hun i realiteten forhåndsgodkjent en søknad som ikke er begrunnet for hvordan velferdstjenester til innbyggerne skal bli bedre. Men president, jeg vil også stille spørsmål til statsråden. For 2. november så stilte statsråden spørsmål om regjeringen vil godkjenne en eventuell søknad fra Alta om å være en del av Troms og Finnmark fylkeskommune etter en eventuell oppløsning av Troms og Finnmark fylkeskommune. Og i svaret fra statsråden 9. november så sier statsråden at statsråden ikke vil gå inn i Alta sin situasjon konkret. Og det er greit, president, men statsråden må kunne ha en prinsipiell mening om kommuner selv skal få lov til å bestemme fylkestilhørighet, særlig når det står i Hurdalsplattformen at eventuelle sammenslåinger skal være basert på frivillighet. Og vil da regjeringen godkjenne søknader fra kommuner som selv ønsker å være i et annet fylke enn det var i før fylkesammenslåingen ved en eventuell oppløsning. Statsråd Gram, vær så god. President, jeg mener at situasjonen i spørsmålet om deling av Troms og Finnmark kontra bytte av fylke for hvis det blir deling, for Alta er veldig to forskjellige ting. Altså, Troms og Finnmark fylkesting har jo klart gitt uttrykk for at man ønsker å få gjort om på den tvangssammenslåingen som den forrige regjeringen sto bak. Når det gjelder Alta, så er det en hypotetisk problemstilling. Har ikke mottatt noe søknad fra Alta kommune om bytting av fylke hvis Troms og Finnmark blir delt. Og derfor så synes jeg ikke at det er rett av meg å på forhånd gå inn i det og gi et syn på hva som skal skje med en eventuell søknad som måtte komme. Det vil jeg ta stilling til hvis det skulle komme på mitt bord, og foreløpig så har jeg ikke mottatt noe sånn søknad, president.